fremdeles på tur i Møre og Romsdal. Og Kjell, som står bak meg her, har tatt meg med til en veldig spennende plass. Nå skal vi gå og prate med Kjell og Erik. God dag, karer. God dag. Du er med fremdeles. Ja, vi er det. Veldig bra. Hei. God dag. Kjell, hvor er det du har tatt oss med nå? Ja, nå er vi på en plass som heter Batnfjordsjøra. Ja. Og her er en ganske stor gård, og de kaller seg Undlien Farming. Det blir drevet av to brødre. Det er en Kim Undlien da, som ikke er til stede akkurat her nå, og så er det en Erik da, som er fjøsmester. Da. Han er fjøsmester, og Undlien Farming, det er litt sånn amerikansk preg på navnet han har valgt da. Det er litt artig. Ja, vi gjorde det nå bare på skøy når vi drev med rundballpressing. Ja. Så trodde vi sikkert at vi var ganske store på det. Ja. Og da ble det Undlien Farming på ene traktoren da. Og det var traktoren til far vår da. Så derfor har vi bare fortsatt med navnet Undlien Farming da. Men hvor er vi nærmere bestemt i geografien her? Vi er midt mellom Kristiansund og Molle. Mm. Og plassen heter Åndal i Batnfjordsjøra. Ja. Og Kjell sier jo at dere driver stort. Vi skal komme litt tilbake hva dere driver med og hvor stort dere driver. Men kan ikke du si litt om landbruket her i dalen og i nærområdet? Ja, det er noe bra samhold egentlig med dem som driver med melk da. Mm. Og ja, vi har noe mye kvelder vi sitter på fjøskontoret her eller med oss andre og drekker kaffe og prater fag da. Ja. Så det er interessant. Mm. Godt miljø. Ja, godt miljø oss imellom da. Ja. Vi kranglet litt om dørka i år, men ok. Og så må vi jo få vite litt om gardsdriften her. Kjell sier jo at det er du og bror din, Kim, ja, som driver her. Men si litt om driften i dag, og så er jeg litt nysgjerrig å høre litt om historien også. Ja. Nei, det er noe, vi har noen kjempeflinke avløsere som heter Lars Einar Røvik, mm, og Jakob Silseth, så de er noe her så å si hver dag gjennom året. Og så har vi to gutter på 15 og 16 år, Martin og Jørgen. Og da kom jeg til 6 stykk som er engasjert i drifta. Ja, og så er det alle fruene av et atåt. Da blir det mye folk her. Ja, da blir vi ganger med to. Ja. Men drifta, det står jo en flott budeia fra Holland bak deg her. Ja. Den har litt å jobbe med, regner jeg med. Ja, akkurat nå så er det vel 47 som melker, og det er noe der vi kommer til å legge, sikkert rundt 50 melkekyr. Mm. Og så driver vi stort på oksa attåt da. Så jeg vet ikke, når vi er ferdige å bygge så blir det vel 250 oksa i hvert fall. 8-8 melkeproduksjon på 500 tonn, da. Ja. Og så sier du, når vi er ferdige å bygge, er jo et viktig stikkord. Ja, vi blir ferdige sikkert i år med å bygge, men du vet aldri hva som skjer neste år. Nei, for det, her skjer det mye. Det har skjedd mye. Ja. Kan ikke du si litt om den historien, det som har skjedd? Helt fra begynnelsen. Nesten, i alle fall. For her har det vært gris og melk. Ja. Storfekjøtt, det har det vært lenge, sant? Bestefar vår og bestemor vår kom fra Nord-Trøndelag i 63, og da bygde de ny melkekufjøs. Og så gikk det bare noen år, så bygde mor og far vår porkefjøs og slaktegrisfjøs. Og så nå bygger vi nytt melkekufjøs i 2021. Og nå igjen bygger vi for velferd til kalver og ammetante og kvig og enda mer okser. Ja, her er det noe å gjøre for alle mann. Det er godt det er mange da, ja, ja, som kan være med. Det spørs hva en Kjell kommer på det, vet du. Ja. Om man skal se noe nytt. Ja, ja, ja. Vi skal alltid hjelpe dem med noe. Ja, for du Kjell, du er jo en hjelper her også, du. Ja da, jeg har hjulpet dem lenge. Jeg ble jo kjent med dem når de skulle til å bygge på avdelingen her, da. Så ble vi jo så i to kontakt med dem, og så ble det en god kjemi og en bra deal for begge parter, da. Så vi sier og hjulpet dem både melkerobot og utstyr, da. Imponerende. Ja. Hvor mange du kan klare å hjelpe. Ja. Og du setter jo pris på all den hjelpen du kan få fra Kjell, har jeg forstått. Ja, ja.
Han både psykolog og samtalepartner han og selger. Ja, en god kombinasjon. Ja. En god kombinasjon. Så ser vi jo det at okay, det er litt stort, sant? Altså det er 500 pluss tonn og mye stor for kjøtt. Grisen denne vekke. Ja, den kom vel vekk. Vi sluttet vel i 2006 med gris, og da bygde vi om den gamle grisfjøsen til oksa. Ja. Og for at alt dette her skal ha fôr på fôrbrettet, så regner med det blir driftet noe jord. Ja, vi driftet litt der han gjorde. Jeg vet ikke helt det eksakte tallet, men det er rundt 1300 mål. Og i hvert fall 800 tror jeg med, og 700 tror jeg med sikkert på målet. Mm. 3 mil unna. Så det er mye lastebilkjøring og mye traktorkjøring. Og så snakker vi om det litt inne i kontoret her. Selve garen, sånn jordmessig, den er ikke kjempesvær. Nei, den er rundt 60 mål. Men for å drifte de 60 målene som du eier selv, og hvor mange traktorer har du til det? Jeg tror det er 15 traktorer her. Så det er litt rart. Ja, det må til. Ja. Bror min har en egen hobby med traktorer, så da blir det mye traktorer. Ja. Og det er ikke hvilken som helst type traktor heller? Bare Case og McCormick. Det er det som gjelder her. Ja. Enkelt og greit. For at han kan jo skru på det, så da blir det automatisk slik. Ja, ja. Og så har vi jo snakket om dette med å drive landbruk i denne delen av landet. Du smiler og ler, så jeg regner med at du trives godt med det. Ja. Det er noe selvsagt væravhengig her også, vet du. Vi sliter noe med regn, og da må vi noe bare gønne på. Samme hva klokka blir, og hvem som er sulten og klar og lei, det bryr vi oss ikke om. Vi holder på til vi er ferdig. Mm. Så kjøper vi oss pizza og har det koselig i lag, da. Kanskje en boks øl og to år av og til? Ikke når vi er helt på, men etterpå. Etterpå, ja, det hører med. Ja. Og så sier du det at altså, regn og vær og vind, det er jo ting du ikke får gjort noe med. Hva? Så det må du bare glemme. Ja. Gi gass når det er mulighet for å få til våren og slåttånd og det som hører med. Ja. Og så er det klart at jeg har jo fått et inntrykk som jeg sier at du er positiv og nøyd med det du holder på med. Ja. For det er jo noe som ofte blir preget, i hvert fall når vi leser i aviser og medier, sant? At landbruk det er litt triste greier. Ja, men at... da må du... Ja, hva skal jeg si? Du må prøve å være positiv. Mm. For hvis du blir negativ, så blir du bare i en ond sirkel. Og det kommer ungdommer hit og vil være med, og de kommer hit for å prate tull, og naboer og kamerater kommer for å ta en boksøl på fjøskontoret. For det er litt mer kaffedrekking i dag enn hva det var når det var bås, da. Mm. Så da... Ja, far vår ble dårlig, da, og så... Enten med at jeg måtte melke på full tid, og så kom noen Lars Einar inn og hjalp meg. Og... Så det var mye arbeid med å melke alle så kyn der. Og... Så det var godt den dagen vi startet Lely-roboten. Så da var vi, jeg tror vi var over 30 mann her, den dagen det ble startet med melking her. Da. Så da har vi bildet av den første kua og alt som gikk inn i roboten. Milepær da, egentlig. Absolutt, det vil jeg tro. Men det er mye arbeid, men du trives med det. Ja. Og så regner jeg med det blir litt igjen i pengeboka også. Ja. Hvis ikke, så har vi ikke gjort det. Nei. Så at, ja, det er noe mye arbeid og greier, men det går lel. Det er godt å høre. Ja. Og så sa du at det er blitt et samlingspunkt. Fjøskontoret her, vi har jo vært oss og kikket litt der. Fine fasiliteter, Kjell. Ja, det er... Til og med egen pub oppe i andre etasje. Ja, det er det. Så her kan vi ha fine tilstegninger. Men det som er når jeg er her på salgstur, da, jeg er noe mye i områder. Og da er det bestandig å ta med seg kaffebrød og kjøre hit og drekke kaffe. For her er det bestandig kaffe, og det er bestandig folk her. Enten er Erik og Kim på kontoret her, eller at det er så vidt at den finner sett plass. Så her er det bra sosialt samvær, ja. Og alltid sulten, for de jobber mye, sånn at du får gang på kaffebrødet. Ja, det er ikke noe problem. Nei. Det er bra. Men også nå så er det... Etter vi fikk det i roboten, så har vi muligheten til å sette oss ned og ta den timen og snakke
tull da. Sånn som når Kjell besøkte meg når ja, det var den andre gangen du var her når jeg helt på melka i badsfjøsten. Ja. Og hele mannen var skitått og ja, det var mye arbeid da. Ja. Jeg hadde ikke tid å sette med det. Nei, nei. Men nå går den her til seg selv og da kan du ta den timen og prate og da blir det bare mer sosialt. Mm. Og det som er veldig fint å høre da, det er at få dratt med deg ungdommer inn her, ja. Som kommer oppsøke plassen for å ta del i et artig miljø. Ja, så får de kjøre litt traktor og ATV og bil og kjøre alt mulig, ja. Og så koser de seg. Ja. Det er bra. Og så steller de litt fjøs. Ja, litt rann. Ja. Jeg steller ikke så mye fjøs, det er bare avløser han. Du vet, jeg bare drekk kaffe. Ja, ja. Men det er bra, det er bra. Det synes jeg artigast da, det er at den generasjonen som far vår drev i lag med, de kommer og vil se på fjøsen. Så vi hadde noen naboer lenger ned som kom på besøk, og det er litt artig å vise frem til dem som husker spannmelkingen godt. Ja. Og så får de se roboten der som gjør alt. Mm. Så det er litt artig å vise frem. Ja. Ja. Og så sier du det, du driver jo masse jord. Det er mye arbeid med å skaffe fôr her, sant? Mye kjøring. Det er 3 mil til Molde herifra. Mm. Men det som er bra da, er jo at den jorda blir jo holdt i drift og i hevd. Mm. Ja, mor vår da, vet du, var oppvokset på Rødbæk. Det er nå nesten inne i byen da. Det er nå inne i byen i dag. Byen vekst nå. Ja. Men så vi har noen omgangskrets der da, vet du, som kjenner oss. Ja. Så vi har noe mye jord i området vi begynner å få, og de er nå kjempeglade for at vi kommer og driver henne. Annet enn den dagen vi setter og kjører møkk, da. De er ikke så glad. Nei, men det går jo an til å varsle på forhånd. Ja. Det gjør det. Vi har fått med oss 2 stramme ungdommer her. Og en litt eldre herremann hadde med oss fremdeles. Ja. Men disse 2 karene her, Erik, hvem er det som har dukket opp? Nei, her er en Martin og en Lars Einar. Ja. Og det er dem som jobber på bruket her. Ta. Og de nevnte du jo tidligere. Ja. Så når vi setter og drekk kaffe, så bruker de å gjøre noe. Ja. Og så bytter de litt innimellom. Ja. Så de får kaffe, de også. Ja. Men Martin, hvor gammel er du? 14 år. 14 år. Og du går her i fjøset. Er det noe som du er helt vant med og vokst opp med, eller? Ja, bestefar min drev her tidligere med mjøkkyr. Ja. Da jeg var ung, så jeg brukte ofte å være med han og mjøke. Ja. Og det å være her på Unnlien Farming, det er svære greier. Ja, det er ganske kjekt og hyggelig ja. Å få prøve å arbeide litt. Mm. Og herremann her, du har vært her en stund du også? Ja, jeg tror jeg kommer frem til å være her i 7 år. Ja. Og må få lov å spørre, hvor gammel er du blitt? Jeg blir 25 nå. Ja. Unge stramme karer du har. Ja. Det er det. De står på. Dette er fremtiden, det. Ja. Frisk norsk ungdom som vil jobbe i landbruket, det liker vi, Kjell. Ja. Og at de har gått på Jervenes og gått den veien for å utansette i landbruket, det er noe positivt. Ja. Og det er virkelig verdifullt, sant? At unge folk vil inn i landbruket, utdanne seg og vil jobbe der. Det trenger vi. Ja, vi gjør det. Men også er det at når de er her nå, hvor er så mange år, så hvis vi holder på å presse rundball, og det er mest regn, så gønner de på. De også, for de skjønner at graset kanskje blir vått. Så da kan vi kjøre hele natta, for eksempel. Så det er kjekt, da, og kan spille på flere. Ja. Og så får dere prøvd dere på litt forskjellig her, regner med Martin. Ja, vi prøvde oss på mye forskjellig her. Traktorkjøring, ja. Ja, AT-kjøring, ja. Ja. Mye forskjellig. Og litt fjøstel også? Ja, en god del fjøstel. Ja. Det er jo med. Ja, en god del. Det er bra. Masse folk som jobber på garen her. Plutselig dukker opp en ekstra mann. Ja. Hvem har vi fått med oss her? Nå har vi fått med oss Jørgen. Ja. Jørgen, veldig hyggelig å treffe deg. Ja, trevlig å treffe deg. Ja. Du er en del av teamet her på Unnlien Farming. Ja. Og hvor gammel er du blitt? Nei, nå blir jeg 15 år da. Ja. Mye ungdommer. Ja. Det er positivt. Ja. De kommer etter skole, og nå har de ferie, så nå, hva var det du ordnet i dag? Skattekort, var ikke jeg, for å få lønn? Ja. Så må ha litt penger. Ja.
Det er veldig viktig. Ja. Og det er rom for å betale litt lønn også, eller? Ja, litt grann. Litt grann. Ørlite grann. Ørlite grann. Ja. Hva liker du best å jobbe med her på Unnlien Farming? Ja, jeg synes det er kjekt å gjøre fjøstil, slik da. Ja. Så litt kjekt å oppgjøre og... Det er sånn som varmer mitt hjerte da, når de liker fjøstel. De liker fjøstel når du har så bra robot, vet du. Godt poeng, ja. Godt poeng. Supert, du må ha lykke til her i fjøsen og jobbinga. Og lykke til i fremtiden. Du må ta godt vare på disse her, Erik. Ja, prøv. Vi skal jo videre. Kjell, kort nå til slutt. Fjøsen som er bygd her, der har jo du vært sterkt delaktig i alle fall i innholdet. Ja da. Skal du si litt om det? Ja, det er jo et, hva vi skal si, tradisjonelt fjøs da, med frauskjeller, og det er mekanisk ventilasjon. Og det er en Leli A5 melkerobot, og det er skraprobot, og det er Cosmix og Kubert og innredning og en velfungerende fjøs. Og så har de en ungdyrski her da, til oksproduksjon. Så her er det utnyttet hver en kvadrat, som er, så det er ikke noe rom til god. Pluss at de får... Når de får ferdig inn gjennom gamle her nå, så blir det jo en kjempefin velferdsavdeling som vi står i nå da, som blir tatt i bruk etter hvert her da. Så alt det en trenger for å få en velfungerende fjøs. Ja. Vi har jo sniktittet litt på skjermen inne her. Det var mye grønne tall og mye gode tall. Ja, det er god produksjon. Absolutt. Og for de som er interessert i hva Unnlien Farming driver med, så skal de ta seg en tur inn på Facebook. Søk opp Unnlien Farming. Hils på disse gutta der, og så oppfordring til dere ungdommer. Landbruket, veldig spennende. Ta utdannelse, bli med, kjør traktor, jobb i fjøset.